Hola amigos, onsdag 13. november. Noen ganske små skyer som ikke har noen praktisk betydning for været. Så det blir en fin dag i dag òg. Og en relativt varm òg, tror jeg. Ja, det er ikke lenge til vi skal til Norge nå. Jeg drar jo som sagt til Malaga på fredagen. Og så går flyet til Norge lørdagsmorgen. Jeg håper at det er like fin himmel i Norge. Ja, ha en fin dag. Vi snakkes.